Paul McCartney. Hele landet. Men når de spilte på Roskildefestivalen foran 15 000 tilskuere, ja, sikkert mange av de nordmenn. Veldig mange nordmenn, ja, absolutt. Men allikevel, den danske avisen Berlingske Tidene skrev at det var årets konsert på Roskilde. Og da begynte hun å lure litt på om kanskje det er litt bredere en appell enn bare på Samfunnshuset i Norge. Så vi hang oss på når Kaisers Orkestra dro til Frilin til København for å spille. Det er ingen selvfølge at hverken Kaisers eller noen andre band for den saks skyld skal klare å erobre Danmark. Mange har kalt dette et musikalsk uland med utrolig merkelig smak, og da hjelper det slett ikke automatisk med gode anmeldelser. Hvis man kikker på tradisjonen i musikk i Danmark, så kommer det ikke til å gå godt. Kaisers skal etter planen fylle Storvegar, som er Københavns svar på Rockefeller i Oslo. Der er plass til ca. 1500 mennesker her inne. Men før noen av de får slippe inn, så skal jo den danske pressen ha sitt. Og de vet jo ikke hvor mange ganger bandet allerede har blitt bedt om å krype over oljefat og annet søppel og skrap. Så det går ikke lenge før Danmarks Radio sin journalist foreslår det uunngåelige. La oss gå på en søppelplass og intervjue dere med noe søppel i bakgrunnen. Siden dere er sånn en søppelplass-band. Ja, ikke akkurat søppeldinger da, men hva kaller man det nå? En sånn hvor man tar vare på gammelt metall og tull. Det er faktisk et band som spiller sanger, liksom. Det er jo det vi egentlig holder på med. Å spille litt krydder litt med oljefat innimellom, det er jo ikke det som er poenget i det hele tatt. Da vi tror det er fra Sofonet, så kan vi sjekke det ut. Halvkrim som bakgrunn. Ja, men da sjekker vi det på ut. Ok? Spiller du oljefat? Ja, oljefat. Nei, altså... Hvor er ideen? Kanskje du kom med ideen om oljefat? Nej, det var meget tilfældig, egentlig. Det er faktisk det er den historie, jeg laver i mit indslag, når jeg er her og filmer i dag. Det er netop, jeg er meget spændt på faktisk reaktionerne fra publikum, om det egentlig er sådan nogen, der står og tænker, ja, det her det er da meget sjovt og mærkeligt, men eller om folk går fuldstændig amok, som de plejer at gøre i Norge. Jeg ved det ikke. Etter ekskursjonen drar bandet tilbake til Vega for å slappe av, mens danskene på utsida begynner å få høye forventninger. Meget. Jeg kjenner... Det er godt liveband i hvert fall. Ja, jeg kjenner også flere som har hørt det på Roskilde, og det skulle ha vært helt fantastisk. Så jeg har meget store forventninger. Om vi spiller for 30 mann i Kirkenes eller 1200 mann i Tøben, så skal det jo ha like bra. Vi gir jo gjerne uansett. Jeg har bare fått å vite at de spiller på alt mulig merkelige ting og sager. Sådan, er det noget med bilslanger eller sådan noget? Nej, men det, Danmark er jo sådan der en pop-soul-land, sådan der en rart land i forhold til musik, så skal jeg egentlig ikke forvente for meget i forhold til os, som spiller lidt sær musik, sikkert for dig. Så går Kaisers på scenen i København foran ca. 1200 dansker, rundt 100 nordmenn og visst nok et par svensker. Og nesten umiddelbart skjer det som har skjedd flere ganger i uka her i Norge det siste året. Det tar helt fullstendig alldeles av. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det har jeg virkelig ikke. Og det var helt fantastisk, at alle gik jo amok. Jeg var oppe på de bagerste rækker til sidst, og man kunne mærke, at det tog lige en time, før det kom derop. Og til allersidst, der var det bare fuldstændig allerbagerste række, der var op. Men til sidst så var kogt det hele jo fuldstændig. Så det er ret godt gået af et bane, som er ret nyt, at få publikum så meget op at køre. Det lykkedes virkelig til fulde. Altså, det var meget godt. Det var rigtig gældt. Ja. Det er jo... Hva skal jeg si?
det er første konserten vi gjør sånn for oss selv i Danmark. Og at det skulle bli sånn som dette, det var jo bare helt sinnssykt. Det er veldig sterkt når det går så bra i København. Hvor mange er det så greise til å debutere i København på store veger? Det er liksom 1200 mann, og alle står og hopper og synger. Jeg er litt forelsket nå, i danskene. De var veldig fine. Etter denne turen så har Kaisers Orkester solgt ca. 3000 plater i Danmark, og de har de siste fire ukene holdt stand rundt sånn 20. plass på danske salgsliste. Og til tross for at de egentlig ikke har tid, så har pågangen vært så stor at de drar tilbake til Danmark for å spille i november og desember.